Jeg heter Kristian Skoglund, har spinal muskulatrofi, muskelsykdom, og har BPA. Forskjellen med BPA gjør det at det gir meg frihet, muligheten til å gjøre det jeg vil, når jeg vil, uavhengig av andre instanser. BPA det gir meg muligheten til å dra på museum når jeg vil, kafé, fiske, være med familie, venner, og leve så tilnærmet normalt liv man kan ha når man har en såpass alvorlig sykdom. Med BPA så har jeg full råderett over hvordan jeg vil at min hjelp skal organiseres, hvem som skal komme, når de skal komme, hvem som ansettes. Det er jeg som har det siste ordet i alt. Hvis det er sykdom blant mine assistenter, så har jeg allerede fått valgt ut hvem det er som skal være vikarer, som kommer når det blir fravær, sånn at jeg vet hvem som kommer, og at det er noen jeg selv har valgt ut å stole på. Livet før BPA var et liv etter klokka. Jeg måtte innrette meg til når kommunen kunne komme og hjelpe meg. Det var et stressende liv, og ikke det mest verdige man kunne leve. BPA har gjort for meg sånn at familie og venner kan forbli familie og venner og ikke måtte være hjelpere. For oss som trenger mye hjelp, så er det mange usikkerheter i hverdagen, og det er usikkerheter som BPA fjerner.